Som sagt, mitt navn Camilla Lyngen, leder I Unge funksjonshemmede. For dere som ikke vet hvem vi så vi en paraplyorganisasjon for diagnoseorganisasjoner for ungdom og unge voksne. Veldig langt, det vil si at vi representerer 35 diagnoseorganisasjoner, alt fra kreft til CP, Crohns, ulcerøs kolitt, ja, alt og ingenting. Vi driver politisk. Vi en nasjonal organisasjon. Vi jobber innenfor arbeidsliv, helse, utdanning, levekår, kollektivtrafikk og fritid. Alt og ingenting. Vi drevet av og for ungdom, så det vil si at vi sitter 9 ungdommer I styret som selv alle har en diagnose. Og vi har et landsmøte I året der vi bestemmer hva vi skal jobbe med utifra hva våre organisasjoner interessert I. Og vi har jobbet I hvert fall 10 år med å få ungdomshelse på, på tapetet I norsk politikk, og det har vi jo endelig greid med ungdomshelsestrategien som kom. Det jeg veldig glad for. Og så det jo å jobbe videre med å inkludere ungdom og hvordan man skal tilrettelegge for de gruppene vi representerer. Innenfor skolehelsetjenesten så tror jeg det utrolig viktig å huske på at vi har en gruppe med diagnoser som ofte blir segregert og tatt ut av klasseromsundervisningen og kanskje ikke får med seg alt som, som blir tatt I plenum med klassen. Det veldig trist, for vi vet at funksjonshemmede og kronisk syke ofte har større sjanse for å få psykiske lidelser på grunn av utenforskap, til å føle seg segregert og alene. Og jeg tror det viktig å inkludere de her gruppene I alt man gjør. Jeg tror også det viktig at hvis man har elever med en funksjonsnedsettelse eller kronisk sykdom, og snakker kanskje litt ekstra med dem om det her med tanker, følelser, seksualitet, sex, lyster, alt og ingenting, for vi har dem mye også, om man sitter I rullestol eller ikke, eller om man har noe annet. Jeg vet ikke om dere husker de der sakene som gikk I VG for et par år siden om at funksjonshemmede I Norge drar til utlandet for å kjøpe seg sex. Vi mener jo at den debatten ikke bør handle om sexkjøp, men hva det som skjer I skolen, under seksualundervisning, I hele den prosessen fra man begynner I barnehage og går utover. Og sånn som det stod over her, nå har jeg ikke lest den rapporten, men vi håper jo virkelig at helsesøstre skal begynne å ha seksualundervisning. At det skal starte tidlig, og at det skal ha et funksjonsspekter som større enn Ola Nordmann I gata. For det å dra til utlandet og kjøpe sex, det handler ikke nødvendigvis om den sexen. Det handler om at man ikke har fått muligheten til å snakke om tanker, følelser. Man blir ikke sett på som normal av andre, fordi at man enten har vært bort fra klasserommet, eller at man ser annerledes ut I den forstand. Så vi mener det viktig å få med det her spektret. Alle skal med. Vi tenker også det viktig at for dem som ikke tør å stå frem selv I forhold til diagnose og fortelle det til klassen og sånne ting, så bør helsesøster være ekstra inn der. Kanskje man kan ha en time eller to der man snakker om forskjellige sykdommer, forskjellige funksjonshemminger, alt og ingenting, bare for å gjøre det her litt mer normalt. Og kan flette inn da, eventuelt hvis noen har diabetes, for å forklare hva diabetes handler om, eller hvis noen sitter I rullestol, eller har konjunktive svikter, eller har psykiske helseproblemer, for å få det her til å bli mer normalt. I forhold til... Jo, det må jeg også si. Og så håper vi jo at det skjer et fremskritt, at skolehelsetjenester og helsesøstre vil være på skolen når ungdommen der, ikke hver tirsdag fra 9 til 12. At de tilgjengelige til hver tid. Og på tilgjengelighet så håper vi også at alle helsestasjoner tilgjengelige for alle sammen, om man sitter I rullestol, eller blind, eller døv, eller hva som skal være tilretteleggingsbehovet, så bør det være en mulighet sånn at alle kan få komme seg dit. Vi håper også at det vil bli mer kunnskap på de gruppene vi representerer. En helsesøster må kunne svare på spørsmål angående det vanlige, bare med den tillitsinformasjonen og den diagnosen personen har. Eller å kunne henvise videre. Det kjempeviktig. Det tror jeg var alt jeg greier å si akkurat nå, med feber og det ene og andre. Takk for meg.
Mitt navn Øystein Goldstad Kvale, leder I Press, som Redd Barna sin ungdomsorganisasjon. Vi en egen organisasjon som jobber med barns rettigheter, hovedsakelig I Norge. Og når det gjelder dette temaet, så det jo kanskje barns rett til en god helse, både fysisk og psykisk, som det sentrale. En undersøkelse gjennomført av NOVA I fjor viste at 45% av norske jenter og 22% av norske gutter synes at alt slit. Og henholdsvis 30% og 20% slit med søvnvansker. Folkehelseinstituttet rapporterer at mellom 15 og 20% av barn og unge fra 3 til 18 år har nedsatt funksjon på grunn av psykiske plager som angst, depresjon og atferdsproblemer. Tallene peker bare en vei, og det at stadig flere norske ungdommer sliter med dårlig psykisk helse. Det å leve med en følelse av at man ikke god nok og ikke mestrer livet, det ingen god følelse. Mange ungdommer opplever at det urealistiske forventninger knyttet til hva man skal klare å oppnå. Det dette vi har definert som et krysspress. At man føler at man må strekke til overalt hele tiden. I dag så kjenner veldig mange unge på at man skal være god på skolen, men så skal man ikke bruke så mye tid på lekser og øving. Man skal gå på fritidsaktiviteter, men så skal man også prioritere å ha masse tid til venner. Man skal ha de riktige klærne, man skal legge ut de riktige bildene på Instagram, man skal spise sunt, man skal trene mye, man skal bruke mye tid på familien. Det blir rett og slett forventet at man skal være på topp hele tiden. Det en følelse kan være vanskelig å takle, og det derfor skolehelsetjenesten og helsestasjon for ungdom så utrolig viktige lavterskeltiltak for ungdom. Jeg veldig glad for å se de nye retningslinjene som lansert I dag. Det særlig tre ting jeg veldig glad for å se. Det første hvordan brukermedvirkning løftet frem, fordi alle tjenester blir bedre hvis man får innspill fra de som faktisk bruker dem. Jeg håper at både brukerorganisasjoner, vi tilgjengelige over hele landet og kan stille opp ved behov, blir tatt med, og også elevråd blir tatt med for å sikre best mulig tjenester. Det andre samarbeid og samhandling med andre kommunale tjenester. Press mener at skolehelsetjenesten bør involvere flere yrkesgrupper. At man for eksempel skal ha psykologer til stede. Men vi har jo forståelse for at det vanskelig å få til overalt I landet. Derfor så det viktig med et godt samarbeid med andre kommunale tjenester, så at ungdom kan få best mulig oppfølging på alle nivå. Og det tredje at det fremhavet at skolehelsetjenesten et lavterskel drop-in-tilbud. Man kan ikke planlegge når man skal ha en dårlig dag, og da det viktig med den forutsigbarheten at helsesøster der når ungdom trenger det. Til sist vil jeg ønske lykke til med implementering av de nye retningslinjene. Så skal vi fortsette å kjempe hver dag for det vi alltid kjemper for. Økte midler og en større andel øremerket midler til skolehelsetjenesten. Vi fikk en liten seier I statsbudsjettet for I fjor, men kommer til å fortsette å kjempe for det. Tusen takk. Fordelen med å være en av de siste som skal tale, det at man har opparbeidet en sommerfugel I magen på størrelse med en elefant. Hei, jeg heter Camilla Amundsen. Jeg jobber frivillig for Ammehjelpen. Jeg har lokalgruppa mi I Bodø. Og så sitter jeg som nestleder I sentralstyret. Ammehjelpen en frivillig organisasjon som ble stiftet I 1968, og vi har 50-årsjubileum til neste år. Og Ammehjelpen jobber for å fremme amming. Først og fremst så jeg jo mamma, og jeg mamma til tre unger, fra 1 til 7 år. Og jeg jo også bruker av helsestasjonen, og gjennom 7 år så har jeg gjort meg noen erfaringer på godt og ondt. Starten på min ammereise for 7 år siden, den var veldig tøff og utfordrende. Og jeg fikk kjenne på kroppen hvor viktig det var å ha en helsesøster, så hadde oppdatert kunnskap om anbefalinger og om amming.
og så var trygg på de rådene og den veiledningen. Jeg gikk rundt med blødende kjøttsår i 8 uker. Jeg gråt hver gang ungen min skulle ha mat. For meg, som hos de fleste andre mødre, så var det veldig viktig å mestre rammingen. Med disse tøffe erfaringene i ryggsekken, så var det grunnlaget for at jeg ble ammehjelper noen år etterpå. Med barn nummer 2 og 3 så hadde jeg en helt annen ammereise. Og det var også mulig på grunn av en fantastisk helsesøster som jeg fikk, som var oppdatert og trygg på egen kunnskap rundt amming. Som ammehjelper og som administrator for ammehjelpsgruppa med over 15 000 medlemmer, så får jeg et daglig innblikk om hvor skoen trykker hos mødrene der ute. Vi ser også at råd som gis fra helsepersonell og fra oss ammehjelpere noen ganger misforstås, som igjen viser hvor viktig det er å være tydelig og oppdatert når man er i kontakt med mødrene som er i en sårbar fase. Gjennom de henvendelsene som kommer i ammehjelpsgruppa, er det tydelig at mødrene er usikre på forskjellige ting. Rene ammetekniske ting, men også råd i forhold til innføring av fast føde. Noen mødre de opplever å få beskjed om at anbefalingen for fullamming er endret fra 6 til 4 måneder. Og andre mødre får beskjed om at fullamming etter 4 måneder førte kresende og småspiste unger, og at de må starte med fast føde slik at ungene kan få kjenne smaken av mat. Det er tydelig at retningslinjene som ble lansert i fjor ikke er like oppdatert hos alle, og at dette det skapte forvirring og utrygghet hos mødrene. Vi opplever også at vanlige problemer som sopp og sår ikke alltid blir tatt på alvor. Og i en henvendelse som ble gjort i ammehjelpsgruppa om hvilken råd mødrene hadde mottatt for å bli kvitt denne soppen, så var det tydelig at ikke alle rådene var like oppdatert. De fikk råd som å bruke farris, og smør avkoket tyttebær på brystene, yoghurt, putt puppene i eddikvann og bruk natron. Og dette var en av flere av forslagene som mødrene hadde opplevd å få av helsepersonell. Enkelte de hadde fått så store plager at de valgte å avslutte ammingen fordi de ikke ble tatt på alvor å få adekvat behandling. I fjor så ble det født nesten 60 000 unger her i Norge. Og ammehjelpa alene med sine 150 frivillige, vi mottok 43 000 henvendelser. Noen de kontaktet oss allerede mens de lå inne på barsel på sykehuset. I fjor så gjorde ammehjelpens gruppe i Tromsø en undersøkelse om kommunene etterfølger de nasjonale faglige retningslinjene for barselomsorg. Denne inneholder en sterk anbefaling om at nybakte mødre skal få hjemmebesøk av jordmor 1 til 3 døgn etter hjemreise, der tidspunktet er avhengig av tidligere erfaringer med barseltid og med amming. Svarprosenten fra kommunene var på 61%, og svarene viser at bare 11% av Norges barselkvinner bor i en kommune som tilbyr hjemmebesøk av jordmor i henhold til retningslinjene. Mange kommuner opplyste at de ikke var klar over en slik anbefaling eksisterte, og det er tydelig at kommunene er bakpå. Dette det leder meg til å tro at lansering av nasjonale faglige retningslinjer kunne vært gjort enda mer tydelig. Da både ordførere og ledende helsesøstre i ammehjelpens undersøkelser ikke visste å ha oversikt over at disse retningslinjene eksisterte. Kommunene de må være rustet til å følge opp mødre nå, som de skal skrive så tidlig ut fra barsel. Det trengs blant annet flere jordmorstillinger til å følge opp barselretningslinjens anbefalinger om tidlig hjemmebesøk. Vi ammehjelpere ser tydelig hvor viktig helsesøster og helsestasjons rolle er for mødrene, og hvor viktig det er at disse rådene som gis er ensartet og kunnskapsbasert. Derfor så er det essensielt at vi nettopp har disse retningslinjene, og at alle leser, forstår og bruker dem. Det trengs en solid kompetanseheving hos primærhelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten, som igjen vil føre til økt kunnskap og trygghet og mestring hos mødrene. Vi vet at morsmelk er utvilsomt den beste maten for spedbarnet, og så lenge barnet vokser og trives, og så lenge mor trives med amminga, så er fullamming trygt og bra det første halve året. Og så er det opp til oss som jobber tett opp mot mødrene og gir dem kunnskap og støtte og ros i ryggsekken, slik at de, i likhet med meg, skal føle mestring og trygghet og tro på egen kropp gjennom sin ammereise.
Takk for meg.